Hei, Kari. Du har jo hatt litt utfordringer med å spise i det siste. Så jeg skal ta en sondeslange, som jeg skal føre ned gjennom nesa di og ned til magen. Sånn at du får næring gjennom den. Så du har trengt å spise. Kari, hører du hva jeg sier, Kari? Jeg kommer straks tilbake, jeg, Kari. Samarbeidet er veldig greit i sted, men gjør ikke det nå. Hadde du klart å kjenne igjen Delir?